Sånn, sånn. Hei, hei. I dag skal vi smake på KitKat. Sånn, jeg bare legger den der, ja. Nå skal vi sjekke om faktisk Jolly Boy sier som her er vår. Jeg synes bare å si det. Han sier at den smaker dritt. Ikke spis den riktig, bare for å vise at den suger. Hæ? Jeg bare tar en bit av den. Trenger du søppelkasse? Vent litt, jeg kan gå og hente den. Du har challenge, jeg. Søppel. Hvis du må spytte den igjen, så bare vær så god. Vaff. Likte du den? Hva synes du? Fy faen! Det er som oppkast! Fy faen! Daniel døde av matforgiftning etter det.